Hallo alle sammen. Ja, da var vi nødt til å gjøre noen endringer vi også når det kom til kongressen. Vi hadde jo håp om å få planlagt og kjørt det som en kjempegod sosial arrangement på tross av korona. Men nå har vi måttet endre på dette. Så det blir rett og slett utsatt en del av møtet i nærmere desember. Og vi skal da gjennomføre resten forhåpentligvis til sommeren når vi kan ha sommer og sol og korona under kontroll. Så dere får bare følge med. Det kommer informasjon ut både på hjemmesiden og på mail til alle som skal ha det. Vi ses!